Ei jente eg såg som gjorde meg fjåg, det var som eg skulle det drøyma. Eg såg meg så sel, eg minnes det vel, eg aldri det kjem til å gløyma. Som nagla eg sto og raudna som blod, det gikk for mitt øyra som lundar. Eg såg henne der, eg ser henne her, eg ser henne best når eg blundar. Om let og om lag og anletets drag og all hennar venleik og sela og augo som brann, eg seier eg kan, eg ser det, men kan ikkje mela. Eg ferdig vil sjå, men aldri kan få, kvi syna seg for meg og tufte, så ljos og så rein, som sol i hos skein, men borte og borte og borte. Ja, borte ho er, og enda så nær. Eg ser ho, men ikkje med augom. Eg sviv og eg sviv, eg driv og eg driv, og gjeng som eg gjekk mellom draugom. I mørkre eg låg, men ljos eg såg, slik hogna eg aldri kan minnast. Ho gjenger for seg, eg sviver for meg, med sorg at vi aldri skal finnast. Den slikt fær å sjå, han væra vel må, så glad at det gjenger ved måten. Men endå ser eg det svartna for meg, så mest eg må taka til gråten.